meter i forhold til toppen. Marcel Hirscher er i gang. Gir gass i hvert fall. Oi! Dette er det verste jeg har sett. Og dette kommer til å bli voldsomt etterspill. Vi har snakket om den drona, at den har gitt veldig fine bilder, men han detter jo rett ned bak Hirscher. Det er skandale.